hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så spiller jeg Skate 3 med broren min. Hallo! Jeg spiller ikke. Nei, du spiller ikke, men jeg hadde tenkt at vi skulle bytte på. Men det har jeg ikke sagt til deg. Og så hopper jeg ikke over. Er det ikke kult her? Se der. Nice. Neida. Og så skater vi. Ja da. Nåle. Nei, det var kickflip. Olle. Kickflip. Nei, det var heelflip. Ja, drit i det da. Oi. Ok, da bytter vi om 3, 2, 1, og vent et millisekund. Da var det byttings. Woohoo! Oh, lord. Det er litt vanskelig å holde kamera. Ja. Se hvor lang bakken den er, etterpå er det min tur til å prøve ned. Ja. Ho, ho, come and say, ho, ho, come and say. Shanti! Jeg tryner! Dette er noe vi kan ha med. Ok, da var det min tur om et millisekund. Nei! Sorry altså folkens, men det ble ikke byttings, men vi bare skater i vei. Oi! Vi starter på. Nå må du skate hele bakken ned. Bare la den renne. Nå skal vi ta et høyt opp. Men du ser! Og Lasse, du skal jo få banner og masse sånt. Ja, dette er min Skate 3-kanal. Og FIFA. Ja, det glemte jeg. FIFA 15, hvis dere lurer på. Ikke FIFA 13 eller noe sånt, det er kjedelig. Det er FIFA 15 som er historien nå. Ho, ho, come and say, ho, ho. Ja, men nemme! Har du rente på skateboardet? Ja, vi gir ikke å... Du bare renner. Renn gjennom den tunnelen nå. Ho, ho, come and say, ho, ho, come and say. Oh. One foot! Nei. Ho, ho, kom og se. Det er sangen. Og så... Ikke kjør tilbake nå. Vi skal nedover. Se, dette er liksom sånn himla med tags. Se, nå skal jeg bare ta triks. Nei. Skal jeg ta triks hele tiden? Nei. Men jeg bare kjører. Bare kjør, så er du ferdig med hele banen. Ei, kan du bare kjøre? Kjør da, forsvingle! Backflip, sjekk dette.
Giflipp. Olé. Nå skal du skru P på skal vi danse. Jonas? Husker du Per på Skal vi danse? Ja, Per. Han røyk ut. Fordi jeg stemte. Men André røyk ut. Jeg var en svær. Han var lykkelig. Skal du snart bytte da, Jonas? Ja, jeg tenker om jeg snart er ferdig for noe nå. Dette er min første video. Vi kan ikke ha så lang tid her nå. Du vet at jeg tror vi har filmet sånn cirka. Så tror eller sånn cirka så har vi filmet i 35 minutter. Ok, jeg tror rett og slett, sorry, jeg fikk bare litt hosting. Men Jonas, jeg tror du snart skal bytte, fordi du må kjappe deg litt nå. Ja. Ikke bare trikse. Ok, nå... Byttings om 3, 2, 1. Og endelig var det min tur, ja! Nå kjører han ned. Gjør en russprøve, Oliver. Ha det. Det var en brune mann, vet du, bare kjøre forbi. Nei, går den. Nei, jeg er nødvendig skrevet negeren med briller. Det er jo negeren med briller. Se, se, se. Se, der er negeren med briller foran oss. Der er negeren. Ja, det er meg. Oi, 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 partner og Trine, du. Det er hele Trine-gjengen. Det er gøy å hinne meg bort. Jeg skal bare prøve hele veien og se. Skal du kjøre ned over nå? Ok, nå er det. Kom og se. Så kjører vi opp veien igjen. Vi skal kjøre opp veien. Oi, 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 oi. Åh, ja, yes. Men jeg kan huske når vi strever, da kommer vi helt på toppen. Hva går vi imot nå? Nei, balle! Ballesteik? Ballesteik? What? Ok, nå vil jeg egentlig bare skate ned denne veien her. Ok. Det var den veien vi gikk opp. Når vi skulle på toppen. Kom an, tryner han og sånn. Jeg tryner ikke det, men så yngre. Det var denne veien, altså folkens, det var denne veien vi kjørte opp. Og det tok lang, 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 lang tid. Neida, det tok bare minst 10 minutter. Ah, Jonas, Jonas. Og så husker du også den der... Tunnelen som vi kjørte rett forbi nå. Ok, nå skal jeg bare gi. Kom og se, himmelen er forferdelig fin. Og denne grafikken er veldig fin. Du vet at nå rister det i kontrollen. Kom og se. Kom og se. Ok, nå skal jeg bare prøve å hoppe. Se nå.
Og så har du fått den gode farten, vet du, så tryner jeg rett i den. Se, nå er det også sånn som i sted. Bare stille. Hva er det du driver med? Bare stille. Hva gjør jeg byttings snart? Snart, ja. Jeg skal bare kjøre hele denne veien. Så kan vi gå litt i badebasseng og bade og spille fotball. Og jeg kan huske det er den minste kirke. Jeg vil snart kjifte meg. Jeg er litt lei av dette. Vi har vært på det himla lange. Og der er jo det tårnet, ja! Jabba dabba du! Og så tryner jeg på den. Hello! I'm pro! Ok, da bare bremser vi, og så har jeg lyst til å komme opp der vi var for lenge siden. Nå skal jeg treble det videre. Se! Nå har jeg tenkt, ok. Men jeg skal bare kjøre ned denne, så kan vi bytte Jonas. Er det greit? Avtale? Vi kan... Ja, vi kan avtale det. Jeg skal bare ta himla mye for å prøve å trene nå. Det er faktisk litt gøy. Nå er det galt! Og så er det. Jeg skater så jævlig fort. Vi skal hoppe! Nå er det eneste. Se, jeg bare gasser på. Jeg tror den er til nærmere til huskere. Har du sett denne forte jeg fikk? Så du det? Ja. Det var noe! Woohoo! Jeg skudde på meg. Nå skal jeg... Rekt. Rekt. Du er ikke rekt. Ok, men da tror jeg kanskje vi må gi oss her for i dag. Ok, greit. Hvis du likte videoen, trykk en like og abonner. Og så kan du se Jonas sin kanal i beskrivelsen. Nå er vi nå. Jeg vet ikke hva. Ok, hvis vi sier, hvis jeg greier å få 100 subs, da skal det være en giveaway, ok? 100 subs, giveaway. Okay? Og jeg har 100 abonnenter. 100 subs, giveaway, lastes inn. Kanal, 10 subs, giveaway. Ok, klarer dere det? Vær så snill. Jabba! Ikke dabba du! Ok, greit. Men ha det bra! Ha det!